Jeg deler utenriksministerens analyse av en rekke av de faktorene jeg forsøker å trekke opp i interpellasjonen. Først og fremst så det viktig at menneskerettighetsdialogen ikke eneste reaksjon. At vi har flere reaksjoner som må brukes, og disse dialogene må aldri få lov til å være en sovepute for å ikke ta opp spørsmål om brudd på menneskerettighetene når de oppstår. Men det positive elementer i dialogene, godt trukket frem både i mitt og i utenriksministerens innlegg. Et par av de jeg ønsker å trekke frem som jeg deler i forhold til utenriksministeren blant annet deltagelse, og her har Norsk MR-senter gjort en god jobb. Det positivt at vi hjelper land å ratifisere internasjonalt viktige avtaler, men det samtidig problemer knyttet til for eksempel Vietnams allerede ratifisering av FNs menneskerettighetserklæring, hvor dette en erklæring Vietnam bryter daglig. Slik at en ratifisering betyr ikke nødvendigvis at man forholder seg til det man har ratifisert, men det positivt at man gjør det, og det må stilles krav til at de faktisk tar det inn over seg. Så det i forhold til de målsettingene som Utenriksdepartementet setter for dialogene, tror jeg viktig at vi forsøker på nytt å få et politisk verksted mer enn at det kun embetsmenn som nå står for dialogene. Men jeg vil etterlyse i hovedsak 3 ting fra utenriksministeren. Vi må få på plass en evaluering. Uansett hvor vanskelig det å evaluere, så har vi behov for en fullstendig evaluering av dialogene. Det bedre å sette seg ned og finne frem til enkeltfaktorer og tendenser, enn at man bare slår seg til ro med at dette går helt sikkert fremover. EU og Kanada har evaluert sine dialoger. De har vært tydelige på at de ikke har fungert etter hensikten, og jeg tror også at en evaluering av de norske dialogene vil bety at vi kan endre kursen, i hvert fall i noen grad. Så vil jeg fokusere på viktigheten av åpenhet rundt dialogene. Det ikke bare for Norge, men også for dialoglandet viktig at det full åpenhet om hva som tas opp, og at vi kritiske i dialogen, det ingen som i tvil om. Vi kan av og til helt sikkert være enda mer kritiske, vi kan helt sikkert være tydeligere på hva som referatføres eller ikke, og det viste jo det ene eksempelet jeg hadde til at et av dialoglandene svært vare på akkurat det. Og det siste punktet går i forhold til kriterier. Hvilke kriterier skal legges til grunn for eventuelt nye land når man nå åpner opp eventuelt nye MR-dialoger?